jeg gå og stelle meg og vente på Sofia. Hun er sikkert her øyeblikk. Hvis ikke hun som kommer nå. Nei. I hvert fall hun er på vei ut. Klokka den er litt over 10. Jeg tenkte at jeg skulle bruke tiden med hun i dag. Det er lørdag. Jeg tenker vi skal på Kvadrat litt. Og ja, kose oss litt. Det er veldig fint vær også. Være litt ute og litt sånne ting. Så nå skal jeg egentlig bare stelle meg. Og så kan vi snakke når jeg har stelt meg. Da hadde jeg fått stelt meg og sminket meg og sånne ting. Sofia har kommet. Hei! Så nå skal vi av gårde til IKEA og Kvadrat. Så dette skal dere få være med på, og så bare følg med! Da er vi på Kvadrat. Jeg har funnet strå der jeg leter dødslenge etter. Og jeg har funnet en nytt sånn navnetag til Simba. Og så har vi funnet, hva annet har vi funnet egentlig? Og nå skal vi finne vase. Ja, vase så. Og så tenker vi å gå på outleten igjen, for Sofia har ikke vært der. Og så, ja, så bare følg med. Sofia er hos sykerne min og ungerne, som har nettopp vært på bruken og behandlet et lørdagskort. Og der er jeg. Så nå skal vi inn og spise litt snø. Da har jeg akkurat vært og hentet kameraet igjen. Det lå jo hos bror min i vogna. Glemte det tilfeldigvis der. Når jeg var der i helga, tror jeg det var. Så ja, men nå har jeg fått hentet det. Nå skal jeg inn og lage litt middag. Klokka er 2:30. Har vært å fikse og forme og også bryne nå nettopp. Så det er deilig. Og så har jeg ikke fått stelt meg enda, så det må jeg også gjøre. Men nå skal jeg falle inn og lage middag. Og så tenker jeg å få redigert det som jeg har på dette kameraet. Og så snakkes vi, for senere så skal meg og Niklas på trening. Det er søndag! Det er ny dag. Vi skal levere bilen. Eller Niklas skal levere bilen til Sørlandet, på en sånn forhandler. Og så får vi en ny bil. Den skal vi beholde. Den skal vi levere, og så får vi en nyere Volvo. Så dere får følge med på update, så kommer en ny bil senere i dag. De må reise til Kristiansand og hente den, og så kjøre tilbake selvfølgelig. Så bye bye Volvo, og hello new one om et par timer. Da har Niklas kommet med bilen! Jeg har akkurat kommet hjem, så jeg har ikke sett så mye av han selv. Så nå skal jeg egentlig ta en prøvetur. Men dere skal få se litt hvordan han ser ut. Ser sånn ut. Så har det lys inni. Ja. Og så er det tre seter bak. Vi er nødt til å ha det siden BMW-en ikke er mer enn 4 seter. Sånn. Og så er det baki. Det jeg likte veldig godt baki var at det er sånn som du kan dra over når du handler. Og at den, i forhold til at vi har hund, i forhold til hår. For i gamle bilen så hadde vi jo sånn stoff, sånn sett det. Så da var det jo pels overalt. Og så har vi også fått hengerfeste. Det er nice. Ellers så kan dere se baki her. Jeg synes den var veldig fine. Og så er det sånn svarte matter i stedet for pels her også. Og det gjør jo at det er lettere å holde det rent. Så ja, jeg er kjempefornøyd da. Niklas, er du fornøyd? Så nå har han kjørt i 8 timer. Han kjørte jo Norge rundt, så jeg sier. Eller han kjørte Kristiansand for å hente han. Og så
skulle jeg vise den til familien, så det tok sin tid. Så nå har vi Volvoen, og så har vi BMW-en. Så nå har vi to nye greie biler, og vi er happy.